faen meg mange dyr i arken. Og sånn der fyren i Kongsberg som drepte alle de folka. Horribelt. Men la oss være ærlige. Vi flirte alle litt med det samme når vi hørte at det var pil og bue involvert. Det var horribelt, men pil og bue, da blir det sånn seriøst. Når seriøst er oppfølgingsspørsmålet, så vet du at det er noe potensielt morsomt der. Ja, men hvis noen hadde kommet og sagt, hørte du en fyr i Kongsberg som skjøyt 5 stykker? Bare faen, det er jo helt jævlig. Men han gjorde det med pil og bue, seriøst. Fortell meg mer. Ja. Så noen sier, bestevenn din blir slått ihjel i natt. Faen. Av en dverg. Seriøst. Seriøst. Det er jo helt jævlig, men fortell meg mer. Utdyp for helvete. Ikke sant? Pil og bue. Jeg må innrømme, det første jeg tenkte når jeg hørte det var, pil og bue, tar han, er han ute der og tar fra de rike og gir til de fattige? Hva i faen er det som foregår egentlig? Pluss at det er jo en viss ironi å bruke pil og bue i Kongsberg. Byen som har Kongsberg våpenfabrikk. Byen som produserer det mest avanserte drapsmaterialet i fuckings Europa. Han kunne ikke bladde gjennom en våpenkatalog og fått seg litt inspirasjon. Din jævla hipster! Åh, for en jævla hipster. Jeg skal vedde på. Han har fortsatt hustelefon hjemme. Han drekk bare traktekaffe. Og han runket til ting han tenker på. Analog hipster, det er det han er. Jeg vet ikke hvorfor, men det samme jeg hørte pil og bue, så tenkte jeg, det må være en hvit fyr. Jeg vet ikke hvorfor. Han kunne jo vært indianer, afrikaner, hvem faen vet. Men jeg tenkte, du må være hvit for å begå massedrap i Norge med et våpen som må laddes etter hvert eneste skudd. Da må du ha en hvit mann selvtillit og vite at politiet skyter seg selv før de skyter deg. Det ga meg ingenting å finne ut at fyren var hvit heller. Ingenting. Jeg mener, med Breivik så betydde det noe, fordi svigefar levde jo enda. Og jeg kunne gnu det i trynet hans. Se, det var ikke en muslim, det var en gammel partifelle, var det ikke? Men nå er svigefar død. Hva skal jeg med en hvit terrorist? Det er ubrukelig for meg. Så det ga meg ingen verdens ting. Carl I. Hagen, derimot. Faen, husk, han var på Facebook mens politiaksjonen foregikk og krevde å få vite hudfargen på gjerningspersonen. Han bare, politiet vet mer enn de sier, jeg vil vite nå, hva er hudfargen på drapsmannen? Faen meg, Carl I. Hagen satt og ventet på etnisiteten til gjerningspersonen på samme måte som andre ventet på lottotallene. Bare, åh, i kveld er kvelden for helvete! Åh, hvit, nei, fuckings kødder du! Nok en gang, hva er oddsen? Men du sier han er muslimsk konvertitt. Ah, ok, da fikk jeg det minste tilleggstallet. Kvelden var ikke for intet allikevel. Helvete for en type. Og så følte jeg faktisk oppriktig sympati for muslimer som ble forbannet over at drapsmannen kalte seg muslim, når det var så åpenbart at han ikke visste noen ting om religion. Det må være provoserende. De tilbringer hele livet på å prøve å sette seg inn i Koranen og skjønne hva dette går ut på, og så kommer bare han her og sier, jeg er også en sånn. Han vet ingenting om hva det handler om. Da blir du irritert. Det er sånn jeg føler det hver gang Shabana Rehman kaller seg komiker. Ja. Hun har begynt å spre antivaksinepropaganda fra nazister på Facebook, så da er du fritt vilt. Men ta faen og prøve å bli en mer spiselig Kari Jakkesson. Og det var ikke seksuelt ment. På noen måte.